Og variasjoner hver eneste dag. Fordi kommunikasjon er et viktig verktøy i alle bransjer. For å gjøre verden litt bedre for flere mennesker. Fordi en liten gutt som fryser på et busstopp kan få mer oppmerksomhet enn et helt OL. Fordi jeg vil ha å påvirke folks oppfatning. Fordi jeg synes kommunikasjon er et veldig spennende fagfelt. Jeg vil jobbe med kommunikasjon, for jeg tror det kommer til å bli veldig viktig i fremtiden.